Tusen takk. Først og fremst er det veldig hyggelig. Altså det, jeg tenker at noe av det viktigste ved en sånn type pris er jo at den fungerer som en oppmuntring. Den kom på tampen av et år som hadde vært veldig arbeidsomt. Så det ble en... Hva skal jeg si? Det ble ikke noe hvile direkte, men det ble en følelse av å bli tatt imot. Det er så vanskelig å vite hvordan noe begynner. Altså det er jo gjerne en bevegelse som tar en annen, men jeg tror at det å skape alltid var der som en... både som en tilflukt i meg, og som det morsomste jeg kunne forestille meg. Så jeg tror på mange måter at det er forlengelsen av leken, det er forlengelsen av fabuleringen, og en slags privat tilnærming til verden. Og efterhvert så blir det jo et fag av det, og så blir det... Efter det igjen så blir det faget veldig intimt forbundet med livet jeg lever. Så jeg tenker at jeg tror, altså det å skape musikk, det er en tilnærming til å være til. Det er min erkjennelse av virkeligheten og min erkjennelse av livet og min måte å takle det på. Inspirasjon er et begrep som låter veldig utvendig for meg. Altså, jeg tenker at jeg tenker på meg selv som en som arbeider. Jeg arbeider med musikk. Og det er noe jeg gjør hver dag og hele tiden, og sikkert med vekslende nivå av inspirasjon underveis. Men jeg tror at arbeid i seg selv er en inspirasjon for meg. Det er jo faktisk å sette seg ned og se hva man kan få til dag efter dag. Min største drøm som komponist er å få lov til å fortsette å gjøre det jeg gjør, forhåpentligvis gjennom et langt liv preget av velstand og aldri sviktende helse. Men utover det så tenker jeg at jeg håper jeg vil fortsette å få så forskjellige artede utfordringer som jeg kan få, og at jeg forvalter det som eventuelt måtte være i meg av evner, på en måte som gjør at faget mitt vokser, og at det en gang kan være til glede for andre som kommer efter. Det tipset jeg ville gi til aspirerende komponister er det tipset jeg skulle ønske jeg hadde fått, selv om det er mulig jeg fikk det, men ikke var klar for å ta det imot, og det er å avgrense. Men det er noe man finner frem til på egen hånd, tror jeg, etterhvert som man skriver, at... Så når man begynner å skrive, så ønsker man å si mest mulig på kortest mulig tid. Og det tar litt tid, for meg tok det lang tid å skjønne at den eneste måten å kunne få sagt noe som helst på er å finne en begrensning. Så kanskje tipset i å skulle være ydmyk overfor oppgaven, og også være åpen på at jo strengere man forholder seg til et prosjekt, jo tydeligere avgrensningen er, jo mer potent vil verket kunne bli, da. Jeg tenker på å skrive musikk som et artikulasjonsprosjekt. Altså det handler om å finne en form til noe, og gi noe en utforming som er pregnant og tydelig og kommuniserende. Jeg ofte opplever i hvert fall, altså både i annen kunst som betyr noe for meg, og kanskje i den grad jeg kan si at jeg har vært mer eller mindre fornøyd med noe jeg selv har fått gi, at jo strammere det var, jo mer presist, jo mer treffsikkert.